Så ser jag. Här är det möjligheter. Så nu. Kalimsina köpte jag med. Eller vodka, kalimsina, fisk. Det är vodka, ja. Så här du! Det var skrämt, ja! Feite fugler, ja. De var fint og skremt. Vi har den feite. Så nå her. Han var ditt skikkelig skremt, nei. Han var vettet skremt. En feit munk. Jeg får det stengt nå. Men det er noe til, lel. Jeg bare fører den opp.